alle sammen, så denne uka på Daily Vloggers TV så har vi DIY-uka. Så jeg tenkte at jeg skulle lage en veldig enkel og søt juledekorasjon-ting. Og da tenkte jeg at siden wallstickers er så inn for tida, så tenkte jeg at jeg kunne lage en jule-wallsticker. Og da valgte jeg å skrive Merry Christmas på veggen min, så jeg skal vise dere hvordan jeg gjorde det. Men først så må vi jo trekke vinneren av denne leppestiften her, og det har jeg gjort. Og vinneren ble Julie BT, så jeg har skrevet mail til henne nå, og hun kommer til å motta denne her veldig snart. Så ja, så da kan jeg vise deg hvordan jeg lagde Merry Christmas wallstickersene mine. Så det skal ikke stå bare Merry Christmas, men det som skjedde var at når jeg skulle rydde opp etter meg, så klarte jeg å støvsuge opp S-en. Så ja, det første du må gjøre er jo selvfølgelig også å velge hvilken skrift du vil ha, og hvilken skriftstørrelse du vil ha. Jeg tok en ganske stor en, og så tok jeg en litt sånn krøllete, er det dette? Krøllete skrift, for jeg synes det var veldig fint og enkelt. Så når det er gjort, så skriver jeg det ut, og klipper ut hver bidebokstav. Og det tar ganske lang tid, men resultatet blir utrolig kult, så det var egentlig verdt det. Så tar jeg dobbeltsidig teip bak på bokstaven, og det tar veldig lang tid når jeg ikke har dobbeltsidig teip, og man bruker vanlig teip og bretter den. Men jeg gidder ikke å gå rundt og lete etter dobbeltsidig teip, så da gjorde jeg det på den måten. Angrer litt, men ja, ja. Så dette gjør jeg egentlig bare med alle bokstavene. Så ja. Så da var det på tide å klistre dem til veggen. Og dette her går superfort, det er bare å klistre dem på. Men det er veldig viktig at det passer på at det blir beint. Hos min så ser det ganske shaped ut, men det er fordi at kameraet står i en litt sånn feil vinkel. Men ja, det er det ferdige resultatet, så jeg håper dere likte DIY-en. Så tingen jeg har tenkt å gi vekk denne uka er en personlig almanakk. Og i samarbeid med personlig almanakk så skal jeg gi vekk en sånn som dette her. Ikke akkurat denne her, for dette her er min. Men personlig almanakk har vært så kjekke og ville sponset oss i en sånn en til dere. Så det er det dere kan vinne denne uka her. Hvis dere ikke har sett en personlig almanakk før, så er det liksom, du kan dekorere eller designe din egen almanakk da. Så ja, jeg håper mange av dere blir med i konkurransen av vinneren sånn som dette her. Og alle reglene, det kommer til å stå nede i description-boksen, så bare trykk på vis mer, og så ser dere hva som står der. Det rimte. Jeg håper dere likte denne Christmas DIY-en, og så snakkes vi neste uke. Ha det godt!